Det er jo rimelig travelt å være gift og ha tre små barn, en veldig krevende jobb, og så prøve å finne tid til studier også. Da jeg oppdaget nettstudier, så tenkte jeg at dette var riktig for meg. Jeg var norgesmester i Rubiks kube med bind for øynene en hel del år. Så drev jeg en del med sjakk og syntes det var fantastisk gøy, så jeg har likt å utfordre meg på ganske mye intellektuelt tidligere. Jeg begynte på en bachelor i HR og personalledelse, master i økonomi og administrasjon, en master i finans, master i strategi og nå en master of management. Jeg er veldig glad i å utfordre meg selv. Da tenker jeg på at vi kan ta store sprang inn i fremtiden. Jeg hører fra mange at med nettstudiet så går du sikkert glipp av forelesninger og interaksjon du har med medstudenter for eksempel. Jeg tenker at det ikke stemmer. Med nettstudier så har du alle forelesningene filmet, og du kan snakke med foreleseren og medstudenter når det passer deg. Studier og utdanning har jeg aldri lyst til å slutte med. Det er ikke slik at du tar en utdannelse ferdig, og så kan du det du trenger for de neste 40 årene i arbeidslivet. Du må fylle på med mer kunnskap gjennom karrieren.